Hei hei, dette her er Snippy, og dette her er fjerde episode av Veien til Stormester i sjakk. Jeg tror bare jeg fortsetter å spille femminuttskamper. Det gikk jo ganske bra sist gang. Denne gangen så er det mot Monaco Pro, en polakk. Begynner med D4-bonden. Jeg tror jeg bare angriper den bonden med en gang, se om han tar den. Det gjorde han. Da kan jeg bare åpne opp her, så angriper jeg han med løperen. Så må vi se om han vil forsvare den bonden. Det vil han ikke. Da kan jeg bare ta den. Der går han etter løperen min med en gang. Hvor skal jeg flytte den da? Jeg tror jeg flytter den ned her. Da er han fremdeles på en god diagonal opp mot kongefløyen. Der kom han ut den. Da tror jeg rett og slett jeg bare tar den her. Da må han ta igjen med bonden sin. Og da får han en dobbeltbonde. Og det er jo ikke helt bra. Så da tror jeg bare jeg flytter ut hesten min. Skal vi se om han tar hesten min. Det gjør han ikke, nei. Han flytter bort der. Ja vel. Litt merkelig kanskje. Skal jeg tro bare jeg angriper han med en gang, jeg. Nå må han flytte hesten bakover. Jeg tror ikke han kan flytte den fremover noen vei. Nei, da flytter han den bakover, ja. Da tar jeg og rokerer. Får kongen i sikkerhet tidlig. Det er viktig. Da velger han å ta ut hesten sin, ja. Det er sikkert ikke et dumt valg. Jeg gir rett og slett det samme ut med hesten. Der kom dronningen seg ut, ja. Tror jeg tar opp bonden her. Da forsvarer den bonden noen plasser der hesten kan gå. Pluss at jeg åpner opp for løperen min. Der kom hesten ned der. Tror jeg bare kan skubbe den tilbake igjen. Sånn, ja. Og jeg tror ikke at jeg kommer til å ta hesten hans nå. I stedet for så flytter jeg løper han opp på en bedre posisjon, så får han heller ta hesten min hvis han vil. Da hjelper han jo bare dronningen min ut på en bedre posisjon. Så om det var så lurt, det tror jeg egentlig ikke. Og nå kan han ta bonden min på D6 hvis han ville. Det gjorde han ikke, han ville heller beskytte sin egen bonde. Så da må vi gjøre noe med denne bonden på D6. Forsvarer han på en eller annen måte. Jeg tror rett og slett vi tar tårnet bort her, jeg. Da får vi tårnet på en litt bedre posisjon også. Samtidig så han ikke kan ta den bonden. Og da gjør han noe merkelig igjen. Han flytter opp bonden sin. Da kan jeg flytte hesten min opp her, og da angriper jeg dronningen hans. Samtidig så løper min angriper tårnet hans. Så da må han sannsynligvis flytte vekk dronningen sin på en av plass, og så får jeg tårnet hans. Kanskje se at det er noen måter han kan redde begge to på. Ja, og der flytter han dronningen sin. Da kan jeg bare ta tårnet hans, et gratis tårn. Det er alltid bra. Så da har jeg fått meg en ganske bra ledelse i dette spillet her. Der rokerte han på dronning side og side. Så da tror jeg rett og slett bare at jeg flytter bonden opp her. Da får bonden litt høyere på brettet, samtidig så tårnet som står bak, da trenger jeg ikke lenger å forsvare den bonden. Der flytter han løperen ned her, ja. Da er det, kan tårnet ta løperen min, så da må jeg flytte han ned. Da er vel dette her den beste plassen. Fin diagonal opp mot kongen hans. Tar han hesten opp der, ja.
Jeg tror jeg har sagt at jeg vil ha løperen på brettet. Han er veldig grei å ha. Peker rett opp mot kongen hans. Der angriper han dronningen min. Da må jeg rett og slett flytte den litt vekk. Så kan jeg flytte den opp her. Men jeg tror jeg bare flytter den opp her fordi at dronningen skal ta hesten min. Så det, den må jeg passe litt på. Og da flytter han hesten sin bort der, ja. Da tror jeg rett og slett at jeg bare tar hesten hans. Jeg har festbrikken på brettet. Så da er det alltid en god idé for meg å få vekk flere brikker. Lurer på om jeg skal sette dronningen min her. Og se om jeg får bytte av dronningene. Nei, jeg tror ikke det er så lurt. Løper han opp her, ja. Det ser ut som en veldig god plan. Da stenger jeg som av litt for dronningene, samtidig så jeg angriper tårnet, så han må flytte den vekk. Da flytter han den ned der. Da kan jeg lage en gaffel, tror jeg. Ja, flytter han opp. Da må han flytte dronningen sin vekk vel. Så får jeg den av det andre tårnet, gratis. Der ja. Da begynner dette å se veldig bra ut. Jeg har fått vekk begge tårnene hans. Jeg har fast brikker på brettet. Og han har en mye dårligere kongestilling enn meg. Så dette begynner å se veldig lyst ut for min del i hvert fall. Og veldig mørkt ut for å ha sin del. Der kom bonden ned her, ja. Nå tror jeg bare kan ta denne bonden der. Han har ikke så mye ting igjen på brettet. Han tar vel meg igjen. Det gjorde han jo. Tror ikke jeg trenger å ta opp den bonden der, faktisk. Skal jeg ta... Nei, jeg tror jeg bare tar den bonden opp der. Få i gang den bonden der litt. Den der bonden hans på G5, den kan jo se litt skummel ut hvis den går ned på G6. Men da har jeg en veldig bra løper på E4, så beskytter det feltet veldig bra. Så det kan han egentlig ikke gjøre. Nå tar jeg å doble på samme fil som dronninger ser. Skal vi se hva han gjør med det. Nå tar han den bonden min, ja. Da kan jeg ta den bonden hans med sjakk. Og da må han flytte vekk kongen sin. Skal vi se hvor kan han flytte kongen sin da. Han kan flytte den bort på D1, ja. Da kan vi lage sjakk på han igjen. Men jeg tror ikke jeg prøver på det. Tror jeg tar løperen min her. Prøver å få av løperen hans. Skal vi se om han tar den eller ikke. Da gjør han ikke nei. Flytter tilbake igjen. Da setter jeg løperen her. På samme diagonalen som kongen. Og se om jeg kanskje kan få til noe angrep på den bonden som er foran kongen etter hvert. Kanskje... Da flytter han vekk kongen sin, ja. Det kan jo umulig være så veldig smart. Da bare tar jeg den. Og hvis han tar meg igjen nå, så tar jeg tilbake hjem med tårnet. Det gjorde han. Da kan jeg ta og sette tårnet her. Med sjakk. Da må han flytte kongen sin. Da gjorde han ned der. Skal vi se. Der ja. Da er det sjakkmatt. Ja, skal vi se her. Det er rett og slett bonden min og dronningen min som setter en sjakk. Han kan ikke gå noen vei. Og da vil han faktisk ha en rematch mot meg. Ja vel. Da får han heller få. Hvis du vil se hvordan det går i rematchen, så må du følge med i neste episode.
Det kan jo bli en veldig spennende kamp. Vi snakkes.